Jeg tar telefonen. Vegard, jeg mistet toget, sier Heidi. Nei, faen, sier jeg. Ingenting å angre på handler om Vegard og Heidi. Og jeg har en helvetes hodepine, sier Heidi. Og jeg er livredd for at det er migrenen som har kommet tilbake. Migrene, sier jeg. Du har migrene, og du mistet toget. Vegard drar på hytta med de tre døtrene deres, og Heidi er igjen i byen. Hun skal angivelig gjøre ferdig halvårsregnskapet, men hun skal egentlig treffe elskeren sin, Mikkel. Det er lenge siden Heidi har grått, lenge siden jeg har sett henne gråte. Hva gjør det med meg nå når hun gråter? Blir jeg beveget som før i tida? Det vet jeg ikke. Dette er jo en roman som handler om utroskap, men for meg så er det likevel ikke så mye det den handler om. Dramatikken i de små tingene og de små bevegelsene i forhold mellom mennesker. Jeg er veldig interessert i relasjoner. Jeg vil vekke empati og et lite trekk av psykopati.